Hei! I denne videoen så skal vi gå gjennom to oppgaver fra boken kapittel 5-6. Det er oppgave 3 og 4. De her oppgavene handler om hvorvidt en funksjon er konkav eller konveks. Og konkav og konveks, det er jo to litt spesielle begrep som vi kan finne ut av med hjelp av den andre deriverte. Så, konkav, det er når funksjonen har denne formen. Og konveks, det er når den ser ut som en glad munn. Det som er spesielt med disse to tilfellene, det er at når den er konkav, så ser vi at den deriverte, den er veldig stor her i begynnelsen, og så blir den mindre og mindre. Her er jo den deriverte null på toppunktet. Og så går det nedover igjen. Så i hele dette intervallet så ser vi at den deriverte minker. Eller avtar. Avtar. Og det betyr at den andre deriverte, den beskriver den deriverte. Og den andre deriverte, den er negativ. Den beskriver den deriverte. Den dobbelt deriverte er negativ. For en konveks funksjon så ser vi at okay, her var den deriverte, den var veldig negativ. Det gikk veldig mye nedover, så det gikk det litt mindre nedover. Her på bunnpunktet så er den deriverte lik null, og så begynner det å gå oppover. Så i hele dette intervallet så ser vi at den deriverte vokser. Og det betyr at den dobbelt deriverte som beskriver den deriverte, den er positiv. Så i begge de her oppgavene, når vi skal vise at noe er at den er konkav, så betyr det at den dobbelt deriverte skal være negativ. Og når vi skal se her at noe er konvekst overalt, så er det jo altså her. Her kan vi skrive opp dobbelt derivert skal være mindre enn null, og her skal dobbelt derivert være større enn null. Så, da vet vi litt hva vi er ute etter. Så om vi begynner med oppgave 3, så har vi at f av x er lik ln for x. Og denne skal vi nå derivere to ganger, og så skal vi se litt på den dobbelt deriverte. Så vi deriverer en gang. Og det kan vi se i en tabell for eksempel, at det er 1 over x, som vi også kan skrive som x opp til minus 1. Det gjør det lettere å derivere videre her. Så nå deriverer vi det her på nytt for å få den dobbelt deriverte. Og da ser vi at minus 1 kommer ned foran. X minus 1 minus 1, det blir minus 2. Og dette kan vi skrive som minus 1 delt på x opphøyt til 2. Så, her har vi den dobbelt deriverte. Og nå så skal vi se hva vi kan finne ut av den her. Her ser vi at vi har et minus foran. Sånn at her står det altså at det er negativt. Og det som står her, 1 delt på x i andre, det varierer med x. Men vi ser at uansett hva vi har for verdi på x, så vil jo alltid x opphøyt til 2 være positivt. Så om vi har et minustegn foran et positivt tall, som alltid er positivt, eller et uttrykk som alltid er positivt, så betyr det at det uttrykket her, det er alltid negativt. Så f dobbelt derivert er mindre enn 0 for alle x. Og det betyr jo at funksjonen f av x er konkav for alle x. Så om vi tar denne funksjonen, og så tegner vi den opp i GeoGebra for å se hvordan denne ser ut. Ln av x. Så ser vi at den har et sånt her utseende. Og
om vi zoomer veldig mye ut, så vil jo den her ha det utseende overalt. Det ser ikke helt ut som en sur munn på samme måte som en andre grads funksjon som er negativ, men vi ser jo det at her har vi den derverte en veldig høyt tall. Og så flater den ut mer og mer og mer og mer. Så den deriverte, den vil avta over hele, over alle x som vi kan sette inn i den her funksjonen. Sånn at det her er altså en konkav funksjon for alle x. Så vi skal fortsette med oppgave 4. Og jeg har skrevet den opp her. Vi har en funksjon f av x som er lik a opphøyt i x. Og a det er et tall som er større enn 0, men vi vet ikke helt hvilket tall det er. Jeg har funnet fram derivasjonsregelen for sånne her funksjoner. Og så i oppgaven så skal vi vise at den dobbeltderiverte av x er lik a opphøyt i x ganger ln av a opphøyt i 2. Og forklare at f, altså funksjon, er konveks i hele r. Og hele r det er alle tall på tallinjen. Og det er altså x som skal kunne være alle mulige tall. Så vi begynner med å derivere det her, for vi vet jo at det med konveks det har å gjøre med den dobbelt deriverte. Så bruker vi den her derivasjonsregelen. Da har vi at f derivert av x, og her ser vi at det her står det k i stedet fra, men det er et tall opphøyt til x. Så får vi at den deriverte det er lik, fortsatt har vi a opphøyt til x, men så ganger ln for a. Og det her, det er bare et tall. Fordi at a er jo et tall som vi bare ikke helt vet hva det er for noe, men vi vet at det er ikke noe som varierer, utan det her er en konstant. A er en konstant som er større enn 0. Så vi deriverer på nytt igjen. F dobbelt derivert av x. Så vi skal gjøre egentlig det samme, men nu må vi regne med at det også står et tall her, ln a. Så vi får det samme igjen. Vi får a opphøyt til x ganger ln av a, ganger ln av a som var den konstanten, eller det tallet som stod der allerede. Og det her kan vi skrive om som a opphøyt til x. Og så er det jo ln av a som er et tall opphøyt til 2. Og det her kan vi jo egentlig skrive enda mer korrekt som a opphøyt til x ganger ln 2 av a. Det her betyr at ln av a er opphøyt til 2. Så vi har vist det som vi først skulle vise. Vi skulle vise at den dobbelt deriverte det var lik a opphøyt til x ganger ln av a opphøyt til 2. Det har vi vist. Så, men så skal vi resonere oss frem til at dette må være noe som er positivt. Fordi at når funksjonen er konveks, så betyr det at den dobbelt deriverte er positiv. Så, og her ser vi at a opphøyt til x, a er et positivt tall. Om vi tar et positivt tall opphøyt til x, så vil vi aldri kunne få et negativt tall. Selv om vi har x minus 5 milliarder. Det som skjer da er bare at vi får et veldig, veldig lite tall. Så a opphøyt til x er alltid positivt om a er positiv. Alltid positivt om a er positiv. Og den her delen, ln opphøyt til 2 av a, ja, da har vi tatt et tall opphøyt til 2. Og det må jo også alltid være positivt. Så en kvadrat, altså et tall opphøyt til 2, er alltid positiv. Så her har vi altså et tall som er positivt uansett hva x er for noe, ganger et annet tall som bare er et positivt tall. Så det her må jo bli større enn 0 bestandig. Så f dobbelt derivert av x er større enn 0 for alle x. Og x kan ha hvilken som helst verdi. Vi har ikke noen begrensning her om at x må være positivt eller noe som helst, utan vi kan ta a opphøyt til som sagt minus 5 milliarder uten problemer. Så x tilhører de reelle tallene. Og det her betyr jo at funksjonen som var f av x er lik a opphøyt til x er konveks for alle x.
Her så har jeg laget en funktion i GeoGebra. Og det er ikke så lett å se på den som er A oppe til X, fordi at vi vet ikke helt hva A er for et tall. Men jeg har laget denne funksjonen sånn at her har vi A, og så kan vi bytte verdi på A. Se her. Og så har jeg laget en funksjon sånn at det er A her som er opphøyt til X. Og A måtte være større enn 0, så jeg begynte her nede på 0,1. Så vi kan se litt bare hvordan denne ser ut for forskjellige verdier på A. Og det vil jo fortsette i denne retningen om A blir større og større. Så vi ser at denne funksjonen den vil være konveks, altså se ut som en glamun. Eller det som skjer her er jo egentlig det at ja, når A er under 1 så ser vi at den deriverte her er negativ. Men det blir mindre og mindre negativ og mindre og mindre og mindre. Sånn at den deriverte blir jo større og større. Selv om det går da fra å være veldig negativ til å være litt mindre negativ. Mens når A er større enn 1, så ser vi at om vi begynner her borte, så er den deriverte litt positiv, og så blir det mer positiv, og mer og mer og mer. Så den deriverte, den øker overalt her. Og det gjør jo at den dobbeltderiverte, den er positiv, og vi har en konveks funksjon.